Takk for det, president. Arbeids- og sosialkomiteens budsjett, det er ikke som alle andre budsjetter. Dette budsjettet, det står for omtrent en tredjedel av alle statens utgifter på ett år. Og det har sin naturlige forklaring, fordi vi har en generøs velferdsstat som gir alle medlemmer av folketrygden et viktig sikkerhetsnett. Og det er samtidig noen utviklingstrekk, president, som alle ansvarlige politiske partier bør følge med på. Vi ser en økning blant unge mennesker med mentale helseutfordringer som havner på uføretrygd, og vi ser en økning i antall langtidssykemeldinger. Vi lever lengre enn før, og vi er nødt til å ha flere i arbeid for å sikre fremtidige generasjoner den samme velferden som vi tar for gitt. Rundt 600 000 nordmenn i arbeidsfør alder står utenfor arbeidslivet samtidig som vi mangler arbeidskraft. Nesten 400 000 mottar uføretrygd, og vi har passert 1 million pensjonister uten at vi klarer å produsere tilstrekkelig med nye skattebetalere. President, fødselsratene er på 1,4 barn per kvinne. Antall yrkesaktive bak hver pensjonist og uføretrygdet vil være 1,5 personer i 2060. Til sammenligning så var det 3,5 yrkesaktive per pensjonist og uføretrygdet da folketrygden ble etablert i 1967. I dag er tallet 2,1. Med dette bakteppet er det helt avgjørende at budsjettet denne komiteen har ansvar for i størst mulig grad er arbeidsorientert. På samme vis må NAV også være arbeidsorientert. Og president, vi skal ikke tvinge mennesker med helseutfordringer til å jobbe hvis de ikke kan det. Men vi kan i større grad gjøre det lettere å for eksempel kombinere uføretrygd med jobb, og vi kan tilpasse oppfølgingen fra NAV mer mot arbeid. Dette først og fremst fordi det er mye god helse i å jobbe. Det er mye god helse i å ha et fellesskap å høre til, og føle at man har en mening i hverdagen. Som ung uføretrygdet i dag, så er det ingen som banker på døren din etter at uførevedtaket er gjort. Unge uføre, de risikerer å forbli uføre på livstid, fordi systemet ikke følger dem opp. President, det er ikke sikkert at det er meningen at alle skal være uføre resten av livet. Og Høyre har noen målrettede løsninger for denne gruppen. Vi foreslår å endre avkortningsreglene slik at uføre som jobber utover fribeløpet kun får halv avkortning i trygden. Her har regjeringen vært passive og ønsker mer tid til å utrede forslaget. Det er helt unødvendig, president, all den tid sysselsettingsutvalget foreslo ulike modeller for en mer rettferdig avkortning av trygd ved arbeid. Høyre gjennomførte også inkluderingsdugnaden da vi satt i regjering. Dette innebar blant annet at minst 5% av nyansatte i staten skulle ha funksjonsnedsettelse eller hull i CV-en. Dette kravet har regjeringen av en eller annen grunn skrinlagt. Videre, president, så har Høyre helhjertet støttet opp under regjeringens forsøk med arbeidsorientert uføretrygd for unge uføre under 30 år. Dette var noe Solberg-regjeringen opprinnelig foreslo, og som Støre-regjeringen heldigvis fulgte opp. Regjeringen har selv snakket varmt om forslaget og fremhevet denne satsningen som en del av regjeringens politikk om arbeidsinkludering. Problemet, president, det er at dette prosjektet nettopp ble avlyst etter budsjettenigheten med SV. 118 millioner kroner som skulle settes av til at unge uføre skulle få prøve seg jobb på egne premisser, er nå kuttet til null. Og jeg registrerer også at representanter fra regjeringspartiene i salen i dag har en slags nonchalant holdning til hele spørsmålet og prosjektet, for det var liksom ikke så viktig likevel. President, vi må bruke folkene vi har, og vi må innrette dette budsjettet mer mot arbeid og inkludering i arbeidslivet. Det å ha en jobb å gå til, det er det beste tiltaket for å motvirke fattigdom. Det sender også et signal til den enkelte om at vi har bruk for deg, og at du ikke er glemt. President, det sies at lediggang er roten til alt ondt, og det bør være en rettesnor for denne komiteens arbeid de kommende årene.